Suksessfaktorer i vårt tilfelle er helt klar langsiktigheten i ledelsen og et veldig klart mål fra business-siden, som er drivkraften. Og så ha en fleksibilitet, en små gruppe som har ansvar til å drive relativt fritt den utviklingen fram til en løsning, og så ha den kompetansen til å implementere. Så de fire faktorene er helt sikkert avgjørende. Og for å få det på plass er det veldig verdifull å ha en sterk kultur i bunn som gjør folk trygg i det de gjør i dag i bedriften, også at de ønsker å føle seg trygge til å også ta litt modige beslutninger som ikke har blitt tatt før. Så det er helt klart også en av de suksessfaktorene som vi har sett.